totalkostnaden som funktion av antal solgte mobiltelefoner, iPhone og X. Det var oppgave A. Og da ser vi her at tolkningen av det her, det her er faktisk halvparten av en smiley face graf, andregradsligning. Det som McDonald's er motivert utifra, eller kan modelleres utifra, McDonald's logoen. Og da ser vi at det punktet her, det har en økonomisk tolkning, nemlig det faste kostnadene. For da er x'en lik 0, altså før vi har solgt den eneste iPhone, så har vi kostnader. I dette tilfellet 85 000 kroner. Så kostnaden som funksjon av antall solgte iPhone'er er det her, og så øker det med tida. Eller øker med antall solgte. Og når vi nå i neste omgang skal finne resultatet, for det er for så vidt kostnadene, det er ikke bare kostnadene som er interessant, det er resultatet vi ønsker å få best mulig, og tjene mest mulig penger. Så i oppgave B så skal vi plotte totalt resultat, og før vi kan gjøre det så må vi regne ut totalt resultat. Og da fant vi ut, og da var det oppgitt i oppgaven, at totalt resultat, det vet vi da, er jo selvfølgelig inntekt minus kostnad. Og inntekten, det modellerer vi her som bare P gange X, altså prisen gange antall iPhone'er solgt, minus kostnaden som vi har oppgitt som en andregradsligning. Men den der prisen har vi også modellert. Og den har vi modellert på denne måten. Så i stedet for å skrive inn P'en her, så setter vi inn denne P'en. Slik at når vi gjør det, så får vi bam bam, gange x minus parentes 0,75. Ja, det blir litt mye skriving her, men det får vi heller bare tåle. 150 gange x pluss 85 000. Så i stedet for P'en her, så setter vi inn hva for noe? Så setter vi inn hva for noe i stedet for P? Da setter vi inn 1900 minus 0,4x. 1900 minus 0,4 gange x. Og nå må vi bruke pilmetoden. Da tar vi altså den gange den, og den gange den. Og det er pilmetoden. Pilmetoden. Jeg sier pilmetoden i hermetegn, for jeg tror ikke det er noe offisielt navn, men vi skjønner hva vi mener med det. Den gange den, og den gange den. Og da får vi 1900 gange x er 1900 gange x minus 0,4x gange x blir 0,4 gange x i andre minus den der. Og det blir 0,75 gange x i andre. Og så blir det denne som blir minus 150 gange x. Og så til slutt den, minus 85 000. Det er rett. Det er rett.
dessa två här har bägge x I andra. Och de som har x I andra som är lik och så I samma familj, bröder, de lägger vi samman. Och minus 0,4 minus 0,75, vad blir det? Det blir minus 1,15 blir det gånger x I andra. Är det rätt? Och så tar vi så två här. 1900x minus 150x. Det blir 1750 gånger x, stämmer det? Plus ja, bra. Och så är det ene barnet där. Kan det slå samman med något annat? Nej. Så det är bara 85 000. Så att det är en strek där och en strek där. Det där är totalt resultat. Och då kommer ett väldigt viktigt spörsmål. Vilken typ av ligning är detta där? Andreasligning. Med negativ koefficient föran. Och då måste vi plotta den där. Och för att plotta den där så måste vi tegna upp värdetabell. Det är vi nödda att göra. Det där är värdetabellen för funktionen vår. Och den står på sida 111. Då måste vi regna ut värdetabellen och det är inte så enkelt. För det är vanskligt att finna rätt område och sånt. Men vi skönjer ju det att vi måste vara I första kvadrant av grunden som nämnt. Så nu ska vi pröva att tegna den här att det bästa ämne. Och jag har lust att pröva att tegna den. Slik at jeg har begge grafene på figuren samtidig. Nei, på tavla samtidig. Og hvis jeg har noe, her nå, la oss si 200, 400, 600, 800, 1000. Jeg må ha litt mer plass faktisk. Sånn, og sånn, så tar jeg 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1400, og til slutt da, 1600. Og så tar jeg her, 1, 2, 3, 4, 5, 6, og så tar jeg her 100 000, 200 000, 300 000, 400 000, en halv mil, og 600 000. Da har jeg lyst til å spørre dere, hvis vi starter litt omvendt nå da, hva skal stå her på den vertikale aksen? Hvilken størrelse skal stå på den vertikale aksen? Hvilken størrelse skal stå på den vertikale aksen? Totalt resultat, ja. T er som funksjon av x. Og hva skal stå da på den horisontale aksen? Det bare x, ja. Antall solgte iPhone'a. Så hvis vi plotter den her, da får vi noe sånn som det her. Skal vi se, bare slik at vi har sånn, cirka
Nej. Så nu är det här frihandstegning alltså. Så ska vi se hur som det går. Sånn cirka. Hvorfor stoppet jeg grafen der, og hvorfor går ikke den her lenger ned sånn? Og hvorfor går ikke den lenger ned sånn? Han skal egentlig det. Her det ikke noe galt i det. Her det ikke noe galt i det. For da et resultat, det kan jo være negativt, og hva det betyr. Hva betyr at resultatet negativt? Ja, du taper penger. Så det fullt mulig. Du kan ikke selge negativt antall iPhone, så du kan ikke være her borte. Det gir ikke mening. Men det går an å ha negativt resultat. Så den her, hvis du gjør sånn, 100 000 der, så er det sånn cirka... Uff, ja, nå ble ikke dette bra da. Jeg tror vi må gjøre det litt annerledes. Sånn. Ja. Dette er juksig altså. Rett og slett. Ja. Ja, dere får ta det for det det er. Men her gir det mening å snakke om negativ resultat. For hvis du selger, la oss si, der er jo 100 av mitt da, hvis du selger 20 eller 30 iPhone, det er cirka her, vil du da gå i overskudd eller underskudd? Underskudd, ja. Så hvor mange iPhone må du minst selge for å gå i balanse? Sånn cirka? Cirka 70-80 iPhone må du selge. Altså, la oss si at det her da, jeg kan si at det her er 75 da, la oss si det. Altså du må selge 75 iPhone'er for å gå i null. Hvis du selger mer enn det, da begynner du å tjene penger. Men hva forklaringen på det her da? Hvis du selger 1400 iPhone'er, så tjener du penger. Men hvis du selger 1600 iPhone'er da, taper du, eller tjener du penger da? Da taper du, ja. Men hva forklaringen på det? At vi taper penger er ikke omgjør å selge mest mulig. Er det ikke sånn at jo mer vi selger, jo mer tjener vi? Dette er kostnadsfunksjonen. Og for å nå spekulere litt, men sånn at Apple skal skape en hype rundt dette her, at det liksom blir kjempe eksklusivt å ha iPhone 6, så sier han det at hver butikk får ikke lov å kjøpe ubegrenset med telefoner. Da blir det sånn veldig sånn første mølla, og så blir det sånn at folk sovepose liksom dagen før butikken åpner og sånne ting. Og så kommer TV-kanalene og gjør opptak av det her, og det blir en kjempe hype, og de får veldig mye gratis reklame. Slik da sier han det at hvis butikken skal kjøpe inn veldig mange iPhone'er, så går prisen veldig mye opp. Slik at hvis du skal ha 1600 iPhone'er, som er omtrent, ja, hva det blir han her ute et sted, kan du tenke deg hvor høy kostnaden blir? Da blir kostnaden langt oppi her, altså den går jo videre oppover den her. Og hvis du gjør sånn, så blir sikkert vaskedammen sur på meg, for det er ikke lov å tegne på veggen. Og denne går jo oppover. Så hvis du skal ha 500, da er kostnaden ikke så veldig stor. Men her er det 1000 omtrent. Da kan du tenke deg hvor høyt det blir, hvor stor kostnaden blir. Så hvis en elkjøp på Storsenteret skal ha veldig mange iPhone'er, så koster det veldig mye i innkjøpspris for elkjøp. Så det er forklaringen at det er liksom et optimum her, for at hvis du har ekstremt mange iPhone'er, så begynner innkjøpsprisen for elkjøp å bli så stor at det lønnes ikke å ta inn så mange telefoner.
Men nå når vi har tegnet den der, så kan vi prøve å finne ut. Kan vi prøve å finne ut da, hvilken, hvor mange iPhone'er må vi selge, og da ser du på en måte hvor forståelige ting blir da, når vi lager graf på det. Da kan vi spørre spørsmålet. Hvor mange iPhone'er må Elkjøp selge for å maksimere resultatet, for å tjene mest mulig penger? Og det vi da ser, for å tjene mest mulig penger her, blir jo resultatet maks på toppen av fjellet. Og så bare ser vi da. Der. Og det her er altså, X er cirka da 760. Så det å selge, det å hente inn til butikk 760 iPhone'er, det er det optimale for storsenteret med de betingelsene som vi har. Så det er oppgave C, nei, oppgave B. Maks profitt. Det betyr maks totalt resultat, og det gir X er lik 760. Det jeg har lyst til her nå, det å skrive en kommentar hva dette her betyr i økonomisk sammenheng. Og jeg vil, hva foreslår dere da hvis vi skal ha en setning som skal forklare dette her? Hvordan har dere ville formulert at dere det her i en setning, hvis dere skal si dette her på godt norsk? Ja, men det er bare ett ord. Jeg vil ha en fullstendig setning. Det er helt rett. Det er profittmaksimering. Det er helt rett. Det er 100% rett. Men hvis vi skal skrive det med norsk setning, hva har dere ville sagt da? Ja, at for at Elkjøp skal maksimere profitten sin, så må Elkjøp selge, ta inn til butikk og selge 760 iPhone. La oss skrive ned eksplisitt. For å maksimere totalt resultat må Elkjøp selge 760 iPhone. Så den setningen der er veldig grei å skrive ned for å liksom konvertere. Altså du kan bare skrive X er lik 760, og det ser vi jo herifra. Men alt på grafen betyr noe i det virkelige liv, og det 760 betyr her, for å maksimere totalt resultat TR, må Elkjøp selge 760 iPhone. Åja, søren var det, ja. Ja, ekspert var det kanskje. Og nå kan vi spørre egentlig mange kompliserte spørsmål, og der svaret egentlig ramler ut mer eller mindre ut av grafen, og mer eller mindre av det vi har gjort allerede. Så la oss gjøre det, og spør tilsynelatende kompliserte problem, og svare på det nesten på strak arm. Og da neste spørsmål. Hva slags pris er litt spørsmålstegn. Hva slags pris bør Elkjøp sette, eller ekspert sette på iPhone sin for å optimere og tjene mest mulig penger?
Da har jeg lyst til å gå tilbake til oppgaveteksten igjen. Og det her var det vi fikk oppgitt i oppgaveteksten. Vi fikk oppgitt to ting. Det ene var totalkostnaden som modelleres med en andregradskurve, men med begrenset definisjonsmengde, slik at vi heller oss i første og det to kvadrant vi skal beholde oss i. Vi heller oss i første og fjerde kvadrant. Bra. Så hvis vi skriver det her, første KV kvadrant, og så skriver det her, skulle ha et lengre tavle, andre KV. Det kan dere skrive på, gjerne på figuren på side 112. Kan alle slå opp på side 112 og skrive på det der. Kvadrant skal vi skrive ut her. Skriv det her, første kvadrant, og fjerde kvadrant. Første og fjerde kvadrant. Så det vi har nå, det er x. Og x, det var antall iPhone-er. Antall solgte iPhone-er, og det er nesten så jeg vil skrive ned det, altså for det jeg skrev vel kanskje opp i forrige time. Men x er lik antall solgte iPhone-er, eller etterspørsel om du vil. Altså etterspørsel. Og vi har funnet den optimale. Ja, hva er prisen da? Prisen var oppgitt til det her. Er det noen som på en enkel måte kan forklare hva jeg har gjort her? Hvorfor er dette her... Hvorfor er 15,96 den optimale prisen? Ja, det er rett. Og det skal jeg si så alle hører det. Det her er optimal etterspørsel for... ekspert for å få mest mulig fortjeneste. 760 stykker om man selger. Og hvis vi setter inn, og vi har et uttrykk for prisen, og det er gitt med det der, og hvis vi setter inn optimal X, da får vi optimal P. La oss skrive det siste jeg sa der. Når vi setter inn optimal X, så får vi optimal P. La oss skrive det som en kommentar midt på side 112. Side 112 kan alle slå opp der, så skriver det, for det tror jeg ikke står. Ved å sette inn for optimal x, altså x er lik 760 i tilfellet her da, inn i p av x, da får vi optimal pris.
Når vi har x-en, så det bare å sette inn optimal x inn I p-en, og så får vi optimal pris. Da skal jeg spørre et tilsvarende spørsmål. Hvis vi vil finne hvor mye han faktisk tjener på lanseringen av iPhone våren 2014, altså vi skal finne totalt resultat, det maksimale totale resultatet. Hvis vi gjør det I oppgave D, så gjør vi det totalt resultat maks er lik spørsmålstegn det vi skal finne. La oss gjøre det, starte med det enkle kanskje da, og løse det grafisk. Hva sånn cirka det maksimale totale resultatet for ekspert? Hvor mye tjener jeg maksimalt på lanseringen av iPhone 6? Altså vi skal finne resultatet av mer, så kommer vi ikke tjene I kroner og øre. Hvor mange må de selge? 760. Og hvor stort resultatet da? Ja, sånn cirka, det under 600 000. Så la oss si 580, ja, sånn cirka. Av grafen ser vi at, når vi skal løse det grafisk, så det av grafen ser vi at totalt resultat maks 580 580 000 nok. La oss gjøre en sak til som ikke står I kompendiet. Hvis vi skal finne dette resultatet her nå, analytisk, det noen som kan bruke 10 sekunder på å se hvordan vi skal løse denne oppgaven analytisk? Vi skal finne maksimale resultatet her analytisk, gitt at vi vet at x'en 760. Hvordan skal vi finne ut det I prinsipp? Har vi et uttrykk for totalt resultat? Det løste vi I oppgave B. Det der. Det står ikke I kompendiet her nå, så la oss regne litt på det sammen og se om det stemmer. Men det forutsetter at det der riktig da, for det der jo et cirka-tall. 760. Jeg tror ikke det helt rett det men det ganske nøyaktig. Bommer kanskje med på en 3-4-5 telefoner. Men la oss si at det riktig. Hvordan skal vi finne ut dette her I prinsipp? I kallslags ligning. I kallslags ligning skal vi sette inn. Hva skal vi sette inn I hvilken ligning? Det spørsmålet. Skal vi se. Oppgave D ønsker å løse til å være maks analytisk. Ønsker å løse totalt, maksimalt totalt resultat analytisk. Når x lik 760 optimal etterspørsel. Hvordan gjør vi det I prinsipp? Ja, for å finne optimal TR så setter vi inn bare optimale x'en inn I TR. Altså,
ett fint totalt resultat och det är ju maximalt när vi säljer 760 iPhone. Och då satte vi in då 1,15 minus 1,15 gånger 760 i andra. Minus nej, plus 1750 gånger x som är 760 minus 85 000. Och det har inte gjort, så det är vi nödda att ta på kalkes, och det är jag önske och hoppe och förvänta att dere kan både i övningarna och i andra sammanhängar och plotta in såna tal i kalkes. Och nu vill jag att alla ska ta fram kalkesen och göra detta. Och så, för jag har inte gjort detta här nu i kompendiet, så att vi får lite oavhängiga källor så vi får rätt svar. Sätt in i kalkis och regna ut detta här. Vad får du här? Upp med kalkisen, ta med kalkisen på övningen och ta med på föreläsningen, för vi gör såna små ting. 760 in i totalt resultat. Kan så 580 760, stämmer det? Det här blir stående helt till någon andra sida, någon annan. Är det någon som kan bekräfta eller avkräfta detta här? Är detta riktigt, ja eller nej? Bra. Vad vill du säga om den grafiska lösningen? Ganska bra. Var inte så värst detta här. Det var inte så värst detta här. Här är analytisk och här är grafisk. Okej, är det här vanskelig? Ge mig lite feedback vad kan syns om detta här med totalkostnad och intäkt och plotting av grafer och hur de går. Så detta här är ju bägge Andreas ligningar, men detta är bara en halv en. Och detta är en hel en då. Kan du syns om detta här så långt med totalkostnad, intäkt? Är det vanskelig? Det är grejt. Den här? Den uppe där? Den på den, och den där, ja, okej. Okay. Den som var uppgitt i uppgava. Ja, alltså det beror på om du syns att den är speciellt säljpapier. Alltså den eneste råvaran som jag vet att skulle dyrare och dyrare i större mängd köpt av den är ju diamant då. Ja. Ja, det är ett väldigt gott spørsmål. Det som en spør om, det är vad som gör att ting blir dyrare och dyrare ju mer du köper. Ofta så blir det kanske du får kvantumrabatt. Blir det ofta hvis du köper mer. Så det är, det kan du se, si, är modelleringen representativ? Så det är ett väldigt gott spørsmål, och nu satt en spørsmålstegn är modelleringen min. Och det kan säga si, det är alltså det Apple bestämmer kostnaden där de vill göra det. Många väljer en strategi och andra väljer en annan strategi. Så det här är lite sånt som vi kan tolka det då utifrån. Låt oss säga si att jag har varit Apple-chef, jag har varit Steve Jobs och jag bestämt att vi ska lansera iPhone 6 i våren 2014. Så kanske jag bestämmer mig för, eller Apple bestämmer sig för att lage sånna hypa då. För de grejer ju producerar nog telefoner i begynnelsen, för det är ju hela världen som ska betjänas. Och därför så kan det vara så att visst du ska ha väldigt många mobiltelefoner med en gång det här lanseras, så blir det väldigt mycket större produktionskostnader där du lager telefonen, och då går telefonen väldigt upp. Och för att du ska kompensera för det här och så lägga en hype på det, är den förstås att det blir lite kunstig knapphet på resurser i begynnelsen. Skicka folk som jag sa inledningsvis då, ligger sovepose 2 dagar före öppna butiken och så vidare. Då gör de det på en måte där, på en kanske lite kunstig måte. Men det är för att man vill styra och lägga en hype utav det.
Så det kan være mange grunner til at den går sånn. Og det ikke sikkert at dette en god modell for et annet firma. For eksempel detaljhandelen det ofte sånn at hvis du altså så, som selger for eksempel blyanter og små detaljer i bokhandelen, da det ofte sånn at hvis du kjøper store kvantum blir det billigere. For der har du ikke en hype, folk ligger ikke 2 dager for å kjøpe seg en blyant altså når Arkdal åpner på en mandagsmorgen klokka 8. Ja, det var bra poeng. Altså for nye teknologiske ting, iPad'er og sånne, ja, det var et nytt spill nå som ble lansert, GTA 5, Grand Theft Auto 5, hadde en milliard i omsetning, bare første dagen eller hva verden var, dollar altså, at jeg forstod. Da var det ofte sånn at du lager en litt kunstig knapphet, slik at du får ikke så mye du vil. Kan du si at? Ja, de hadde leid inn folk til å stille seg i kø for dem, ja. Så du ser at det her er kanskje representativt for teknologiske ting, men for andre modeller kan det være ikke en god modell. Slik at businessen her er for oss som matematikere å modellere den riktige verden. Å modellere det som faktisk er tilfelle for Apple, eller for dem som selger blyanter og viskelærer og linealer, detaljhandel. Så de vil være forskjellige. Og kanskje da en linjær funksjon hadde vært bedre for detaljhandelen. Da hadde det gått billigere jo mer du kjøper. Men vi vet ikke hvordan vi skal håndtere linjære funksjoner, så det har vi også klart. En liten ting her skal jeg vise dere. Hvis vi går dit og sånn, og dit, så øving der, så er lagt ut øving 3. Og hvis vi ser på øving 3, så ser vi her at her er første oppgave, og her er andre oppgave som har en prosent å gjøre, og så er det tredje oppgave, og her i oppgave 4 på øving 3, så ser vi at det her dreier seg om kostnader og inntektsfunksjoner med kvadratiske funksjoner, totalt resultat, enhetskostnad. Så vi skal begynne på det etter hvert, og se også på derivasjoner, slik at det ikke hele den øvingen her tror vi greier å gjøre enda. Man kan i hvert fall begynne på i morgen. Så i morgen er det 3 timer med øvingstime, for at jeg reiser til Tromsø for å prøve å, vi har gått videre i en søknad, så vi skal gå til andre og siste del av en søknad som vi har søkt på for å få penger til det der Himmel-Dekk-prosjektet vårt. Så jeg blir borte tirsdag og onsdag, men tilbake igjen på forelesningen på torsdag, på vanlig måte. Men i morgen er det 3 timer med øvingstimer, og hjelpelærere vil bli der. Kanskje 2 stykker blir der og hjelper dere. Ja? Nei, å bli her, hvis ikke Anna står på fronter, så blir hun her. På 108. Ok.